Vel, da noterer jeg meg at det tirsdag 30. januar 2018, og klokka ca. 11:12 ifølge uret her på min MacBook-skjerm, og jeg tar et filmopptak med QuickTime Player, et videoopptak. Og i går kveld, eller det var kanskje mer natt eller kveld eller hva det var, i hvert fall så oppdaget jeg at nå kan man publisere også en videoopptak direkte på kommentarfeltet her på Facebook, når den kommenterer innlegg. Og vel, jeg har gjort i dag et forsøk med det, gjorde noen tester i går, og det fungerte. Det vil si at jeg må skrive en liten tekst i forkant av videoopptaket for at det skal bli publisert som svar på et innlegg. Så jeg gratulerte mitt søskenbarn Hildonen-Nilsen i Smølfjord med dagen, 62-årsdagen hans, og svarte min bror på et innlegg han hadde om dette med monster, eller ja, det var noe i den retningen, i hvert fall. Nå er det slik at min bror Wilfred hører dårlig. Hvis han ikke har høreapparatene på, så hører han ingenting. Mens jeg sliter i dag med det å skrive en tekst, også her på Facebook, blant annet på grunn av denne essensiell tremor som jeg lider av, altså skjelving på hendene og sånt, og ikke kan lenger skrive noe særlig på touch-metoden med alle fingrene på tastaturet, som gjør at jeg trenger ikke å se på tastaturet, men kan se det som jeg skriver på skjermen. Nå gikk jeg et sånt skrivemaskinkurs i 1972 på Madra, når jeg var der i Marin, og lærte meg å skrive touch-metode. Og siden den gang har jeg drevet og skrevet med touch-metodene, med alle fingrene, så å si, både tommeltottene på med som ord mellom og sånt. Men for, ja, nå er det vel et par år siden kanskje, eller litt mer enn det, at jeg måtte kutte ut det fordi at jeg var for skjelven på den ene handa, og greide ikke å holde fingrene på tastaturet der den skulle i utgangspunktet. Så nå skriver jeg med noen fingre på den ene hånden og noen fingre på den andre, alt ettersom, men må sitte og se på tastaturet og bokstavene jeg treffer eller bommer på. Og det blir masse feilskriving når jeg skriver innlegg og sånt, og det ene med det andre, så det blir ganske slitsomt. Så derfor ser jo en mulighet til det å kunne bruke videoopptak til å snakke direkte til den jeg skal, svare på spørsmål og sånt, i stedet for å skrive det for hånd, teksten, sånn at du kan sitte og lytte direkte på det jeg har å fortelle. Nå er det jo enda ikke slik på Facebook at du kan bare sende en lydfil uten videoopptak. Det har jeg i hvert fall ikke funnet ut at det lar seg gjøre. Du har enkelte nettsteder hvor du kan gjøre dette, og legge inn lydopptak direkte. Eller ikke direkte, men i hvert fall publisere det via et system. Men så langt ikke hverken YouTube eller Facebook kommet at du kan legge automatisk en lydfeed. Du må benytte deg og gjøre det via, slik som dette, via et videoopptak. Men i hvert fall er det en utvikling som jeg har litt glede av å kunne se. Nå er det at du kan også kjøre direktesendinger via Facebook, men da må du bruke Firefox eller hva er det, Google Chrome, og ikke Safari som jeg bruker som nettleser. Men du kan gjøre det altså via Safari og Chrome, og vel kanskje noen andre steder. Det jeg har oppdaget, jeg har gjort et forsøk med det, det er at lyden
har ikke fått helt til å bli slik som her, ganske normal og høy, og sånn, og på den måten det liksom ikke så godt å få gjort det om jeg går via Safari og gjør et opptak direkte på Facebook. Så jeg bruker iPhone SE som sendested for mine direktesendinger via Facebook i dag. Så det jeg egentlig undrer meg litt over, for at egentlig har jo jeg brukt videoopptak i flere år nå, og jeg husker jo allerede så langt tilbake som i 2003, da jeg jobbet på Skandinavia satellittradio, så installerte min sjef da webkamera i studio, slik at den rullet og gikk i et sett, mens jeg hadde sendinger om det var om kvelden eller om natta. Jeg hadde jo da natteravnen Valerius-sendingen fra ca. klokka 11 om kveld til 5-6 tida om morgenen. Og mens sendingen gikk, så ble det gjort liveopptak av meg i studio, slik at den som ville det kunne gå inn og se meg under sendingen. Som om det var TV du satt og så på sendingen. Og vel, den rullet og gikk hver dag. Det var noen andre programledere som dekket over webkamera, så det ikke kunne se en slik. Men jeg synes det var greit. Jeg ble så vant med det at jeg tenkte ikke over en gang at jeg ble filmet hele tiden, og at de som lyttet til radioen eller så sendingen kunne se meg slik jeg sitter her nå og prater med deg på direkten. Vel, det nå en utvikling av systemet, og siden når Facebook annonserer at det skal mer være privat, også benytte seg av video og sånt, og ikke bare publisere verdensnyheter og falske nyheter som det sies, så skal hver enkelt av oss, hver deltaker, om vi nå er et monster eller ikke, kunne sende slike opptak som dette fra vår egen stue. Og det må jo være glede for dem som kan i hvert fall høre og i hvert fall se det man sender, og treffe mennesket live på, om ikke helt direkten, så å si på direkten, og på den måten kunne både høre og se vedkommende, ikke minst når man bor langt unna hverandre, som det gjelder for min tilfelle med min nærmeste familie, som min datter i Troms, og min bortadopterte sønn i Kristiansand, og min mor på Statell, og min bror mellom Sverige og Finland, min eldste søster i Sydney i Australia, og min yngste søster som er bosatt i Oslo, men har feriehus i Frankrike, og ikke minst min bror Gunnar, som også bor i Tromsø, eller utenfor Tromsø, men akkurat for øyeblikket er nede på Statell i noen dager i hvert fall. Men han reiser nå opp og ned, opp til Tromsø, og noen ganger er det innom Finnmark og sånt, og nå kan vi følge han med på TV-sendingen Jakten på Nordlyset på TV Norge, som sendes hver tirsdag i 9:30-tiden, og en times tid, så er han en av de deltagerne i den programserien som visst er på 10 programmer, og nå har de sendt noen, jeg vet ikke om det 4. eller 5. sending vi får muligheten å se og lytte til på i morgen, torsdag, onsdag, nei, i dag er det faktisk. Tirsdag 30. januar sender de Jakten på Nordlyset igjen. En ny episode, som hvor mye det viser av min bror. Ellers så har jo jeg sendinger via Radio Nordkapp, eller de annonserer det som sending for Radio Porsanger, 1 times program hver torsdag, og mot slutten av mars så har jeg laget, eller vil ha laget 400 programmer, og jeg vet ikke om jeg skal ta en pause fra sendingen. Etter det, jeg har jo holdt på siden, var det februar 2010 med disse sendingene,
og nærmer meg sakte, men sikkert 400 programmer, timeslange programmer med radiosendinger. Så jeg skal nå høre med radio om de kanskje kan sende i reprise de 400 programmene fra 2009 og opp til i dag. Det har vært også sånn at rent teknisk så har jeg hatt litt problemer med iMac og sånt, og den fungerer ikke som det skal, så nå jobber jeg via min MacBook, og kan til nød greie å lage og produsere disse sendingene via programvaren GarageBand, som fungerer som podcast, at jeg kan lage podcastsendinger via det programmet. Men også det har Apple kuttet ut når det gjelder GarageBand, at i de nyeste versjonene av GarageBand så har de ikke den muligheten å produsere podcastsendinger. Så det begrenser seg det hele etter hvert. Men i hvert fall, dette er nå en delvis direktesendingen ved hjelp av QuickTime Player, og nå er klokka 11:23, så jeg tror jeg avslutter med denne sendingen. Så kan det hende at jeg finner på å svare på saker og ting på denne måten som en direkte videosending, i stedet for å skrive det i tekstform. Så da kan du både glede, eller ja, hvordan du nå enn ser det, om du synes det er greit. Jeg synes nå langt flere skulle ha benyttet seg av denne muligheten. Og nå er det jo ikke sånn at jeg pynter eller steller meg, jeg har greid meg på håret akkurat nå, denne gangen. Men ellers så tar jeg og gjør disse opptakene i sånn som jeg ser ut i det daglige, uten å pynte meg, vaske håret eller ansikt, eller på noen andre måter pusser og fin og kler meg i finstans og sånt. Det synes jeg er bare tull og tøv, i hvert fall når man skal være av privat karakter. Så vi høres og ser etter hvert. Så håper jeg at mange andre benytter anledningen også kan produsere slike videoer på direkten, enten via sin mobil eller nettbrett eller hva det er, eller på denne måten via programvaren QuickTime Player eller andre program som kan produsere videoopptak. Alt ettersom. Så hei da!